I M så jobber vi med både unge og gamle. Vi ansetter ungdommer mellom 14 og 20 år som besøker gamle på sykehjem. I dag er vi 30 ungdommer som er ute og besøker sykehjemmene hver lørdag. Og sammen så utveksler de erfaringer. De snakker om interessene sine, det er historiefortelling. Og det skapes rett og slett veldig mange fine generasjonsmøter når ungdommene våre er på jobb. Det er veldig sterkt. Du ser den gamle mannen som lyser opp, eller ungdommene som blir trygge på seg selv. Og det å se den utviklingen, det betyr utrolig mye. Det er en veldig, veldig hyggelig jobb. Det gjør noe med deg. Du føler at du bidrar til noe samtidig som du også lærer noe. Og når jeg ser på de eldre, hva de synes som det er, så gir det deg en liten lykkelighetsfølelse. Og jeg synes flere bør få muligheten til å oppleve det. Flere ungdommer. Det som er spennende er at du møter mange nye mennesker hver dag. Og så får du muligheten til å høre historier du kanskje aldri har hørt før, da. Og så på en måte finner du ut etter hvert at det er ting man har til felles. Så det er jo veldig givende å lære noe nytt hver dag, og så får man så mye kos. Vi besøker sykehjem i Oslo og Akershus kommune. Vi får utrolig mye gode tilbakemeldinger. Det er en meningsfull jobb som man utvikler seg på både som arbeidstaker, men ikke minst også som menneske. Man møter utrolig mange fine mennesker som har levd lange liv med gode og fine erfaringer, som også setter stor pris på at man besøker dem. Vår ambisjon, det er å være Norges største arbeidsplass for ungdommer under 18 år. Og være et tilbud som når ut til både veldig mange ungdommer, og selvfølgelig også veldig mange eldre på både sykehjem og de som bor hjemme. Jeg synes det er topp, jeg. I hele tatt at ungdommen engasjerer seg og er med på noe som virkelig har noe å si. Jeg har lyst til å begynne med å ta dere med litt tilbake i tid. 5 år tilbake, der hvor vi var elever på Foss videregående skole. Der hadde vi ungdomsbedrift i regi av Ungt Entreprenørskap. Og vi så rundt oss på alle disse engasjerte, dyktige ungdommene som hadde lyst til å være med på å gjøre noe som virkelig har noe å si. Og samtidig så vi over på andre siden av veien, på det lokale sykehjemmet. Og vi registrerte at her bor det mange gamle mennesker. Men vi har egentlig ingen formening om hvem de er. Og det synes vi er utrolig dumt. Vi la også merke til at aktivitetstilbudet er relativt bra, spesielt i ukedagene. Men så kommer helgen, og da er det ofte lavere bemanning, aktivitetsnivået synker, og mange eldre forteller om en følelse av ensomhet. M ble altså etablert for å rett og slett skape arbeidsplasser for ungdommer, og for å bidra til å redusere inaktivitet og ensomhet blant eldre. Og dermed begynte vi å ansette ungdommer mellom 14 og 20 år som besøksvenner på sykehjem og i omsorgsboliger. Og ungdommene våre, de er veldig mangfoldige. De har masse forskjellige bakgrunner, de har ulike interesser. Og hovedsaken er at de rekrutteres på bakgrunn av personlig engasjement og motivasjon. Og dermed så får vi også, med masse forskjellige interesser, så får vi også masse forskjellige aktiviteter på sykehjemmene. Og ungdommene bruker elementer fra sin egen hverdag inn på sykehjemmet. Sånn som her, når vi bruker VR-briller til å oppsøke barndomsbyen, Edinburgh i Skottland, eller Google Street View til å besøke Bergen. Vi prater, lakker negler, går turer, sykler, og er rett og slett gode samtalepartnere for hverandre. Og for sykehjemmene og omsorgsboligene, så leverer vi kontinuitet. Og vi leverer forutsigbarhet. De vet at det er alltid de samme ungdommene som kommer på jobb til samme tidspunkt hver eneste lørdag, og de vet at det som skjer når ungdommen er på besøk, er bra. Mediene kan gi et inntrykk av at eldrebølgen er en sånn enorm byrde og en belastning, men vi vet jo at de eldre som vi møter på sykehjemmene har så mye å by på. Og derfor er vi nødt til å jobbe litt med holdningsskapende arbeid. Og vi er nødt til å vise frem helse- og omsorgssektoren som en attraktiv fremtidig karrierevei for disse ungdommene. I dag så har vi 64 ungdommer
som jobber sammen med oss. Og de er på 12 ulike sykehjem og omsorgsboliger rundt i Oslo, Asker og Oppegård. Veldig mange av de sykehjemmene er drevet av private aktører, fordi de ser verdien av de løsningene som skapes. Men vi har også utrolig lyst til å komme ut i kommunene, til å komme ut til dere. Og jeg har et par gode eksempler på hvordan det samarbeidet kan fungere. På Greverud sykehjem i Oppegård kommune så møtte vi en virksomhetsleder som var veldig framoverlent. Hun var engasjert, visste litt om sosialt entreprenørskap, og hadde rett og slett lyst til å være med og prøve noe nytt. Og dermed så fikk vi ungdommer som var på besøk der hver eneste lørdag. Og de forteller at mottoet til sykehjemmet det er å bringe liv til brukerne, og bringe brukerne til livet. Og de forteller at Generasjonsmøte M har vært med på å bidra til nettopp det. Et annet sted samarbeidet fungerer veldig godt, det er i bydel Nordre Aker i Oslo. Der de er en pilotbydel for alders- og demensvennlig bydel, og der tester de ut ulike aldersvennlige tiltak på seniorhuset. Det er også en omsorgsbolig der hvor det bor ulike beboere, og ungdommene våre er innom 3 dager i uka. Så for litt siden så var det taco og kveld med store sombreroer og meksikansk musikk. Vi griller i hagen, bruker iPader, prater i det hele tatt. Og vi er ute og ruller. For russetiden er liksom en sånn superhett samtaleemne, spesielt nå på vårparten. Og ungdommene kommer liksom inn i sånne røde bukser, og noen får skrevet på buksene sine av beboerne, og de deler ut russekort og sånne ting. Og så snakker man mye om forskjellen på da og nå, hvordan det var før, og hvordan det er nå med disse store russebussene og sånn. Og da bestemte vi oss for at det har vi lyst til at de skal få oppleve. Så derfor tok vi med oss en gjeng beboere på rulling. Så dette er Kari på 86, og Ylja på 19, og det var hjemme ganske mye moro når de var ute og feiret russetiden sammen. Altså. Helt til slutt så har jeg en liten oppfordring til dere. Vi jobber jo for å løse samfunnsutfordringer, og vi trenger deres hjelp på veien. Derfor oppfordrer jeg dere til å la oss komme sammen, og til å skape flere sånne positive opplevelser, både for unge og for gamle i kommunene våre. Så ta kontakt med meg i pausen, og følg oss på Facebook. Tusen takk for meg. Fra utsida så ser Hogst ut som en helt vanlig bedrift som leverer skogryddingstjenester. Men majoriteten av de ansatte er tidligere gjengangerkriminelle. Hogst startet for 2,5 år siden, da Trønder Energi ble partner til Norges Røde Kors og frivillig aktiviteten Nettverk etter soning, og startet opp det i Trondheim. Men Trønder Energi hadde lyst til å gjøre noe mer, og hadde et problem som ser sånn ut. I tillegg. Og Norge gror igjen, og det ble koblet sammen med den utfordringen man så i kriminalomsorg, og når de straffedømte kommer ut til samfunnet igjen, at det ofte ikke er jobber som står og venter. Jeg gikk på det tidspunktet her masteren min ved NTNUs entreprenørskole og fikk lov til å ta tak i den problemstillingen her og se hva kan vi gjøre for å skape arbeidsplasser for tidligere gjengangerkriminelle som ønsker å få til en endring i livet sitt, samtidig som vi løser en stor utfordring for samfunnet, nemlig å sikre viktig infrastruktur. Gjennom våren og sommeren så fikk jeg bruke mye tid på å jobbe sammen med dyktige mennesker i kriminalomsorgen, i NAV, og fikk også med studenter som gikk ut og samlet en innsikt som vi benyttet i arbeidet. Og i løpet av sommeren så satt jeg også og jobbet med det her. Og det som var veldig fint var at de fleste andre var på ferie,
bortsett fra de som satt i fengsel. Så jeg fikk komme på besøk og tilbrakte veldig mye tid inne i fengsel, både på lukket avdeling, men også på åpen soning. Og fikk høre fra de innsatte selv hva ønsket de seg egentlig av en arbeidsplass, og hvordan så det ideelt ut for dem når de gikk ut portene. Det vi fikk høre var det at de ønsket å bli tatt på alvor og bli stilt krav til, og bli behandlet som hvem som helst annen. Og ha en arbeidsgiver de kan være stolt av, og gjøre en jobb de føler gir mening. Dette er Terje, han er en av de første jeg pratet med, som etterhvert var også med og jobbet fram hvordan Hogst ble. Terje han er 43 år gammel, har to barn, men har tilbrakt mye av sin tid etter videregående inn og ut av fengsel. Han har hatt alvorlige rusproblemer, men ønsker å finne tilbake til en vanlig hverdag, bli kjent med ungene sine på nytt, og ta tak i sitt eget liv. Terje han har vært veldig viktig i utviklingen av Hogst. Da de første fikk fast ansettelse, så var Terje en av dem, og han ble litt sånn, han virket egentlig ikke så glad, men mer betenkt. Og det han fortalte da, var at nå, når han hadde den faste jobben, så skulle han få lov til å møte datteren sin igjen. For første gang på 3 år. Og det gjorde han så utrolig skremt. Dette er 1,5 år siden nå, og Terje han har veldig god kontakt med datteren sin. Og det er flere sånne historier. I dag så er Terje arbeidsleder. Jeg møtte han i forgårs. Og da fortalte han det at nå for tiden så har han det veldig travelt. Fordi at han leder arbeidet vårt, som vi gjør for Mesta og Statens Vegvesen. Et ganske stort oppdrag. Så han måtte bare springe av gårde igjen, så vi rakk ikke å prate så mye sammen. Og det er helt fantastisk å se. Og det her er, han er et menneske som har hatt så mye motgang i livet sitt, og har klart å ta tak i egen situasjon, gjennom at vi som har stått rundt, har vært med og tatt han på alvor og hørt på hva er det egentlig han vil, og hvordan kan vi legge til rette for det. I dag så har Hogst 10 ansatte. Det er et selskap som er eid av Norges Røde Kors og Trønder Energi sammen. Et eventuelt overskudd skal gå tilbake til virksomheten, eller skal gå inn og støtte Norges Røde Kors sin frivillige aktivitet for denne gruppen. Vi har, i likhet med generasjonsmøte M, i hovedsak private kunder. Da vi startet, så trodde vi det at kommuner ville være de første som kom og sa «Hei, vi har masse skog, for det har kommuner. Det trengs å ryddes langs veier, langs turstier. Det er behov for ungskogpleie». Og vi har møtt en fantastisk entusiasme, og det setter vi veldig stor pris på. Men så tar ting tid. Så det er min lille oppfordring, når jeg får lov til å stå her. Hva gjør vi sammen for å få den gjengen her ut i jobb? Det er folk som har lyst, og som har utrolige ressurser. De leverer skogryddingstjenester, så det suser. De har utrolig mye energi og elsker å få lov til å være ute og gjøre hardt fysisk arbeid. Så ta gjerne kontakt med meg i pausen. Kom med innspill. Hvordan kan vi jobbe sammen? Og har dere noe skog som skal ryddes? Tusen hjertelig takk. Litt
Der kom det lyd. Jeg tok med en liten stemningsrapport fra vårens vakreste eventyr på Sandane. Der jeg bor sammen med Olav, mannen min, og Simen, som nå har blitt 12 år. Jeg heter Heidi Aabrekk, og jeg har en master i spesialpedagogikk fra før jeg startet Intempo, og utviklet folkehelsearbeidet vårt Se hele meg, som jeg har jobbet med nå de siste årene. Se hele meg, det er et toårig prosjekt der vi ønsker å få økt samarbeid mellom helsestasjonene, foreldre og barnehagene, slik at vi kan få til en ekstra tidlig og helhetlig innsats. Vi har felleskurs for de ansatte og implementerer verktøy både hjemme og i barnehagen. Vi snakker altså om folkehelsearbeid for 0-3-åringene. Reisen vår begynte i 2004. Da fikk vi en sønn med en alvorlig hjerneskade. Legene ga en veldig dårlig prognose. Han kastet opp 30 ganger for dag. Han hadde ingen ansiktsuttrykk eller viljestyrte bevegelser. Og han var funksjonelt blind når han var 18 måneder gammel. Men vi var veldig heldige å komme i kontakt med et fagmiljø som satte hjernen i fokus. Og vi fikk vite at barns utvikling skjer i et komplekst samspill med omgivelsene rundt oss, rundt barnet, og at det er sanseopplevelser som danner koblinger igjen. Det betyr at hver gang et barn smaker, lukter, hører, kjenner eller ser noe, så dannes det en kobling i hjernen. Repeterer vi det sanseinntrykket, så blir den koblingen sterkere og mer varig. Jo flere koblinger vi får som liten, jo flere nettverk får vi, og jo lettere blir det å lære senere. Og det er det vi jobber med. Vi ønsker at flere barn, at alle barn, uavhengig av utgangspunkt, skal få så mange gode sanseopplevelser som mulig tidlig, for det gir en utvikling som varer. Hjerneforskerne vet at trygghet i de nære relasjonene, at glede, mestring, fysisk aktivitet setter varige spor i hjernen. Og det gir fraværet av det også. Så selve grunnlaget for barns livsmestring, som vi hørte i sted, det legges nemlig disse tre første årene. Og når vi da vet at god folkehelse starter så tidlig, og at sanseopplevelser har en direkte sammenheng med den utviklingen som barn får, da har vi en mulighet til å påvirke dette på en positiv måte. Og et område som jeg tenker er et viktig område, det er språk. I 2007 var Simen 2 til 3 år, og da kunne han lese. Han kunne kommunisere skriftlig, og vi skjønte at det var tidlig, eller ekstra tidlig og helhetlig språkstimulering eller sansestimulering som var nøkkelen for vår kommunikasjon. Og som mor og som spesialpedagog så tenkte jeg at dette kan jeg ikke holde for meg selv. Jeg er nødt til å dele dette med flere. Så jeg etablerte en Intempo i 2009 og har jobbet med dette her siden. Det som skjedde da var at vi tok en grundig gjennomgang av forskning på hjernen i dine aldersgrupper, og forskningen bekrefter at koden den er knekt. Den er knekt. Det er de yngste barna som er nøkkelen. Og de vil aldri lære så raskt og så mye som nå. Og det vil aldri være så billig og så morsomt og så enkelt å gjøre det heller som nå. I 2010 så hadde vi et prosjekt sammen med Gloppen opplæringssenter, der 5 familier fra Eritrea fikk leke Bravo på morsmål og norsk i 6 måneder. Så møter vi igjen til ham når han har blitt 2 år, og da snakker han både norsk og tigrinja, og det har familien begynt å introdusere oss engelsk for han. Men jeg skjønte selvfølgelig tidlig at man må ikke ha en hjerneskade eller ha flerspråklig bakgrunn for å ha glede av en ekstra tidlig og helhetlig innsats. I dag er Intempo en sosial entreprenør med god folkehelse som mål for alle våre samarbeidskommuner. Som en av ferdig sosiale entreprenører så har vi de siste årene fått ferdigstilt og utviklet Se hele meg-prosjekter. Og der Bravo-leken er et av verktøyene som vi implementerer både hjemme og i barnehagene. Vi ønsker gjennom våre prosjekt å gi alle barn en bedre start, og da er økt samarbeid mellom helsestasjonen, foreldre og barnehagen helt nødvendig. I vinter så har Egmont-fondet fra Danmark støttet 40 barnehageavdelinger i Hordaland og Rogaland i deres språksatsing. Og jeg tenkte jeg skulle vise en bitteliten film som viser litt hvordan barna i barnehagen har opplevd samlingsstundene sine nå i vinter.
På denne avdelingen så er det 24 barn, og vi får se bare en liten gruppe av dem. Men det som er interessant er at det er 50% flerspråklige på gruppa, og personalet forteller at dette her var et veldig representativt utvalg av gruppa. Vi er altså en gruppe på 24 unger, der halvparten er tospråklige. Vi har holdt på med Bravo i litt over 3 måneder. Og de viser enormt stor interesse for bokstaver. Når de tegner, så vil de skrive navnet sitt. De skriver gjerne tøysord med bokstaver, og synes det er veldig, veldig spennende. Så det er veldig kjekt. Bravo er jo en veldig liten del av dagen vår. Vi gjør jo veldig mange andre ting utenom. Vi bruker ikke mange minuttene på Bravo. R. Det er R. Staver du brann med? Det gjør sånn. Det er jo fysisk aktivitet inni det, men denne terningen som vi triller, det er jo veldig, veldig, veldig kjekt. Og der kan vi hoppe, og vi kan hinke, og vi kan rulle, og vi kan snurre, og vi kan fly, og vi dikter litt selv av og til. Vi har nettopp begynt å spille piano, og det var det jeg tenkte var lettest på notene til ungene. Og det er jo veldig kjekt å høre at hver tangent har forskjellig lyd. Det er en veldig helhet i alt, føler jeg. Vi lærer om noter, vi lærer om mengder, vi lærer bokstaver, vi lærer litt om forskjellige fysiske aktiviteter. Så jeg føler vi er innom absolutt alle fagområder som vi har i barnehagen, og det er veldig kjekt og veldig spennende. Siden oppstarten i 2009 så er det vel 20 000 barn og 350 barnehager som har lekt Bravo-leken. I 2012 startet vi i Andøy kommune, og nå 5 år etterpå så er leken fortsatt i bruk. Og etter 2 års innsats så kunne skolesjefen og PPT melde om en markant nedgang i behovet for spesialpedagogiske vedtak i 1. og 2. klasse. Ja, det synes jeg fortjener en applaus. Vi ser det samme i Solund kommune, der det har leket siden i 2010, der den fremdeles er i bruk 7 år etterpå. Og i fjor kunne alle i 1. klasse, uavhengig av språkbakgrunn, lese før høstferien i 1. klasse. Så det er ikke Bravo-leken nødvendig alvis alene som er løsningen, men at hele kommunen setter fokus på din aldersgruppe i alle sine ledd. I Eidsberg kommune så har vi fått til samarbeidet mellom helsestasjonen og barnehagen, og der har Sparebankstiftelsen Østfold Akershus gjort denne satsingen mulig. Og her var det en engasjert virksomhetsleder for barnehage som fungerte som koordinator og som dro i gang hele dette prosjektet, som gjorde at det har blitt en suksess. Og vi nevner dette her prosjektet i veilederen for inspirasjonsheftet for sosialt entreprenørskap som var omtalt tidligere, og en film fra dette prosjektet ligger på nettsidene våre intempo.no. Så hele poenget mitt og utfordringen mitt til dere er at vi trenger ikke å vente og se. Vi trenger ikke å vente og se. Vi ønsker å samarbeide med enda flere kommuner for å bedre folkehelsa hos dere. Så er du oppvekstsjef, leiende helsesøster, virksomhetsleder for barnehage eller folkehelsekoordinator, så er vi veldig motiverte og interesserte i et samarbeid med dere. For vi vet at det er ikke bare ungene som har glede av en sånn tidlig innsats. Det har stor konsekvens for kommuneøkonomien, og dette er en rimelig løsning hvis vi sammenligner med de dyre og kompenserende tiltakene som må komme på sikt hvis ikke. Og helt til slutt så har vi Simen. Han begynner nå i 8. klasse til høsten. Han gir lekse på en øyestyrt datamaskin, og han har mange gode venner. Og håpet og målet mitt er jo at alle barn får en god start, slik at alle 8. klassinger, helt uavhengig av utgangspunkt, skal kunne føle at de kan sitte på toppen av et fjell, ha oversikt og overskudd til å mestre sitt eget liv. For da snakker vi god folkehelse. Takk for meg.